Jep. Jeg skal bytte nettverk. Jeg vet at det har pågått prat om dette her i flere uker på blant annet Jodel, og jeg kjenner at, vet du hva? Jeg har førsteretten til å snakke om det først. For de av dere som ikke vet det, så er jeg med i et partnerprogram, eller et nettverk, som heter Nordic Screens. Jeg har vært med i Nordic Screens i over 4 år, og jeg har alltid vært veldig fornøyd med hvordan de har behandlet meg, og kampanjer de har gitt meg, og så videre. Så jeg vet at dette kan komme som et sjokk på veldig mange. Grunnen til at jeg lager denne videoen her, er ikke fordi jeg egentlig har så veldig lyst. Jeg er egentlig ikke klar for å si det til folk. Men når jeg får vite at dette blir skrevet om på Jodel, så blir jeg veldig forbannet, fordi det er ikke veldig mange jeg har fortalt dette til, og de jeg har fortalt dette til har vært venner av meg. Så hvis du er en venn av meg, fuck deg. Men I guess, det er vel sånn det er. Så grunnen til at jeg lager denne videoen er fordi jeg har lyst til å fortelle hele greia selv, og at ikke det skal komme opp noen, jeg vet ikke, usannheter. Jeg er i hvert fall med i Nordic Screens, jeg har sagt opp Nordic Screens, og jeg skal bytte nettverk til United Screens. Det hele begynte med at jeg fikk en mail av United for en stund siden. I mailen så viste de at de var veldig begeistret for meg og min kanal, og det føltes utrolig digg å se at noen var så interesserte meg da, som det de var. Så jeg bestemte meg bare for å ta et møte med dem. Og så endte det egentlig vel opp med at jeg takket ja til tilbudet de kom med. For de som ikke vet det, så pleier sånne ting som det her å ta litt tid. Bytting av jobb, bytting av nettverk, bytting av whatever, det tar tid, fordi man har noe som kalles oppsigelsestid. Oppsigelsestid er som en garanti, som for eksempel hvis jeg hadde jobbet hos Kiwi, så hadde jeg hatt for eksempel 3 måneders oppsigelsestid hos Kiwi, så når de hadde hatt 3 måneder på å finne noen andre, så kunne de ta min jobb. Så hvis jeg hadde gått på dagen, så hadde de vært underbemannet, ikke sant? En liten tid. Og sånn er det også litt med Nordic Screens, og jeg tipper også Splay og United også har noe av den samme greia, at man har oppsigelsestid. Jeg kan ikke helt forstå hvorfor man har oppsigelsestid hos et YouTube-nettverk, fordi den eneste grunnen til at man har det der, er at de fremdeles kan tjene penger av AdSense og kampanjer og bla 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 bla. Og selv om dette går, så får de jo ikke inn flere YouTubere for at jeg går ut, hvis dere forstår hva jeg mener. Så jeg synes egentlig oppsigelsestid er skikkelig dritt og egoistisk. Men sånn er det! Jeg har ingen sure miner overfor Nordic Screens. Jeg har ikke vist i fingeren, snudd ryggen til og bare fuck dere. Jeg har valgt å bytte til United, rett og slett, fordi jeg har vært i Nordic i 4 år, og jeg trenger en forandring. Jeg trenger alltid forandring for å få motivasjon til noe nytt, og jeg har akkurat ommøblert rommet mitt, og jeg kjenner at nå har jeg lyst til å lage videoer igjen. Og sånn er det for de fleste mennesker, og det er derfor jeg har valgt å bytte nettverk. Jeg ble møtt med åpne armer som syntes det var mega trist at jeg valgte å slutte. Og selvfølgelig så blir jeg jo glad for at det blir tatt på en så god måte. Og det var det jeg forventet også. Selvfølgelig er man jo redd for en reaksjon når man drar fra noen man har vært med i så mange år. Men jeg måtte bare gjøre det, og det føltes super ultra digg å takke ja til det tilbudet jeg fikk når jeg så at de var så gira på å ha meg med, og det blir jeg veldig, veldig glad for. Jeg kommer til å si ifra når jeg bytter og når jeg går over. Det får dere vite på enten på YouTube eller på Instagram eller I don't know. Men jeg vil i hvert fall si det her på YouTube først, sånn at dere på en måte har the ground history og ikke driver og finner opp masse dritt og skriver det rundt omkring. Jeg bare synes det er så utrolig respektløst av den en av dere som jeg har fortalt dette til å gå og skrive det på Jodel. Jeg blir så forbanna av sånne ting, og jeg skal definitivt begynne å holde ting mer for meg selv. Jeg har kun sagt dette til YouTubere, så jeg vet at ja, jeg har mine doubts da. Men det var egentlig bare en kort video, så da vet dere det. Som vanlig, gjerne skriv i kommentarfeltet om dere har noen forslag til videoer jeg kan lage fremover. Så blir jeg glad. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, gi den her en tommel opp. Snakkes vi i neste video. Vet ikke hva som skjedde der. Men vi snakkes i neste video. Hei da!